Yes, da er vi her. Ny dag, nye muligheter. Tube Norseman Team er på plass på Bogstad. Vi skal være med på en konkurranse. Jeg lurer på om det kanskje er Oslo for Triathlon som har en konkurranse. Jeg er ikke helt sikker, men jeg tror det. Vi skal svømme 750 meter over dit. Så skal vi sykle helt inn i Sørkedalen og tilbake igjen. Ellers så er det jo da som sagt en sykkeldel i dag. Jeg har da med meg rulleski av den enkle grunn at jeg ikke har lyst til å syke ut konkurrentene mine, eller lagkameratene mine. Så jeg håper jo i dag at de andre kan få seg en opptur, og hvis de kommer bak meg i dag, når de sykler og jeg går på rulleski, så er jeg ferdig. Da gidder jeg ikke mer, altså. Selv ok, det går til en god sak og sånne ting, men ja, da trenger jeg penger selv, altså. Det må jeg bare si. Da synes jeg så synd på dem. Så vi får se. Nå er det bare noen få minutter til start, så følg med, folkens. Og hvis jeg drukner, så takk for alt. Jeg visste ikke at det var så seriøs konkurranse. Så har jeg lånt meg våtdrakt da. Det er Remi sin. Så den er litt stor akkurat nede ved skrittet her. Men han har jo et sånn franskmann, vet du. Han har jo Los Grandos. Jeg skjønner hvorfor de brillene koster 1 euro. Nå er du på sykling. Må få disse klærne. Det er bra, Tim! Fantastisk! Da har Team United Bakeries Norseman Team nettopp gjennomført en triathlon her. Sist gang jeg var med så var det svømmeøkt, 3,8 kilometer, og jeg var ikke sånn spesielt imponert over nivået. I dag derimot, det er jo veldig kjipt å skryte av folk da, men i dag synes jeg det var en strålende innsats av gutta. Gutta var gode til å svømme. Jeg tror alle har tatt et steg på svømminga. Det var veldig moro å se. Eller se, altså det var så grumsete. Jeg så ingenting, men jeg bare så at det tøyet deres var ikke her når jeg kom opp. Så det er vel egentlig det eneste jeg har sånn svømmeteknisk å se på. Men jeg tror gutta svømte bra. Det var deilig å knuse gutta her. Ja, det var litt deilig. Ja, hva faen, har du trent mye siste? Nei, jeg har. Helt ærlig. Helt ærlig. Jeg har trent mye. Er du litt sånn Alskar, ikke skriver opp alt? Helt ærlig? Ja. Ja, det er bra. Det er veldig... Klapper vi selvfølgelig. Ja, hva sier du? Tøft. Knallhardt. Hvordan vil du vurdere din egen innsats på en skala fra 16 til 23? 19. 19? Ja, 17 er da selvfølgelig best, det skjønte alle.